Hei og velkommen til Inbounds Media sin dekning av NM i discgolf 2022 på Stovner. Jeg heter Ola Kolle, og med meg har jeg Leiva Spen. Hyggelig! Vi skal jo da ta dere gjennom runde 2. Her ser dere resultatene etter runde 1. Vi vil gjerne med en gang få takke Stovner Frisbeeklubb og Knife, som med å sponse denne sendingen. Og skal vi starte med spillerne da, Leiv? Vil du kjøre ut nummer 1 her? Det kan jeg. Først ut har vi selveste Knut Haaland. Gikk en solid runde 1, minus 6, og fikk sin første bogey på over 50 hull. Og deler ledelsen etter runde 1. Vi har også med oss Øyvind Jarnes, regjerende norgesmester fra Langevåg. Han har også hatt en fin sesong og begynner å komme i ordentlig form etter en liten tur på sjøen. Olav André Brekke, nylig signet til Clash Discs, er kjent for å kaste langt, så det her er en bane som passer han meget bra. Det er bevisen med å være på leadcard etter runde 1. Og så Morten Brenna da, som har slått seg inn blant det vi kan kalle den ypperste norgeseliten, representerer Disc Golf Dynasty og Alpha Discs. Og til slutt på leadcard er det Jørgen Madslien fra Trondheim Frisbee-klubb, spiller også for Prodigy Street Team og har spilt meget bra i runde 1. Vi går jo ganske hardt ut på Stovner. Hull 1 er et av de vanskeligste vi har, et par firehull på 226 meter. Først skal du manøvrere deg forbi en mando, som bør være ganske grei, og så har du OB på begge sider, både venstre ved den asfalterte veien og høyre markert med pinner. Du prøver å komme deg så langt som mulig på drive, og da har du, men uansett hvor lang driven blir, så står du fortsatt igjen med et langt innspill som det er en del høydeforskjell på. Du skal opp på denne toppen her, og da har du også ganske mye hindre på putten din, så her er det mange fallgruver å gå i. Trivia om det hullet her er at det var det nest, skulle jeg si, verste hullet. Det hullet som skåret nest høyest over par. Ja, det er jo ikke, vi snakket om det på rundt 1 nå, par 4-hullene på Stovner er alltid utfordrende. Og dette er et av de aller tøffeste. Jeg må si at jeg synes det er et veldig flott første hull, for det gir en del frampek på hva du har å forvente på Stovner da, i resten av hullene. Helt enig i det. Så er det jo sånn at hvis du går OB på driven her, så går du til en dropzone, så du får i det minste flytte deg ganske langt fram i fairway. Vi tipper ca. 80-90 meter fram, så du står igjen med et seigt kast. Veldig vanskelig å redde par fra dropzonen, det ser man sjeldent. Knut gjorde da en veldig god drive her. Øyvind også med det vi vil anta er en stiletto. Det høres ut som Øyvind, ja. Han så ikke så fornøyd ut, han slapp disken der, Øyvind, men det er mulig jeg ikke leser kroppsspråket så godt. Ellers så gleder jeg meg veldig til å se Olav da, han var jo, han har vel kanskje den fineste lengdeteknikken i hele Norge, kaster utrolig langt, og det ser veldig effortless ut. Veldig uanstrengt. Neste parti er Morten Brenna. Det er Mr. Explosion. Morten Brenna har, ja, i hvert fall de to siste årene, vært ganske stabil oppe i toppen i de aller fleste turneringene han stiller i. Hvis du ser capsen hans her, så er jo den USDGC caps. Han kvalet vel inn, hvis jeg husker riktig, så kvalet han inn til å spille den turneringen i fjor via PCS Open, men det ble det dessverre ikke noe mulighet til å gjøre på grunn av covid. Det ser skummelt ut. Ja, den er, det blir dropzone på Morten. Jørgen Madslien. Jørgen er jo lokal, han snakker ikke trøndersk, men han holder til i Trøndelag Live, så han kjenner du bedre til enn meg. Absolutt, snakker ikke trøndersk, nei, men vi jobber med saken. Han skulle langt, men får en liten grip der. Ja, han er faktisk ganske nære mando-mist der også, hadde vel kontroll på den. Jeg vet ikke, hvis du bor med mandoen her, så er det for øvrig ikke dropzone, da er det vel... Da er det vel Reti. Den ble nok ikke bommet så mange ganger i løpet av henne, men det kan, kan sette seg litt i hodet, hvertfall hvis du går en sånn linje som det der. Her ser du hva du står igjen med hvis du må til droppzonen. Det er ikke bare seikt langt, men også seikt høyt. For du, som regel så må du heise rundt det største høyre treet der, hvis ikke du ligger midt i den gapen da, opp mot kurv.
Ser ut som et helt ordentlig innspill av Jørgen dette. Ja, litt kort faktisk, men det skal være greit å redde bogen derfra. Man taper ikke så mye på feltet med en femmer her. Knut ligger jo så godt som det er mulig å realistisk sett ligge her. Dette innspillet hadde han på runde 1 og det fadet vel en del av venstre. Og der ser du det som gjør det green der ekstra spennende, for du, det landingsfeltet der er ikke så veldig stort. Også hvis du blir for safe og legger deg for mye til høyre, så har du en ganske skummel putt. Siden forrige gang det ble arrangert stor turnering på Stovner, så har det jo blitt en liten lite sitteplassområde oppå green der, som gjør gjør det litt mer urban disc golf-aktig. Egentlig litt gøy, i hvert fall som publikum å se på det, for det er noe du ikke er så vant til å se fra før. Pent og pyntelig fra Jørgen der, ikke noe tull på hull 1. Nei, det er som du sier, en femmer på, man, det høres ikke noe bra ut når du er på lead card og starter med en bogey, men akkurat på hull 1 Stovner så er ikke det verdens undergang. Det er Knut på safari. Men fløy den eller trillet den? Den fløy. Den kom en meter over der. Ja, altså... Jeg hører også at kameramann Odd Hågen er inne og manøvrerer spillerne til disken til Knut. Få hjelp overalt, gutta. Knut går jo for nesten alt, så selv denne gir han vel en liten 10%. Strever nedi der, ja. Det er bratt. Kontant putt av Øyvind. Han hadde jo litt de spilte relativt likt Øyvind og Knut runde 1, men de gjorde det på ganske forskjellige måter. Knut hadde jo denne ene store smellen, mens Øyvind var litt mer solid. En litt nervøs putt av Morten der, og også litt rask, virket som han skyndte seg litt, stressa unødvendig. Og Morten er også kjent for å oi sann. Se her, ja. Skal ikke se helt bort fra at de kanskje påvirket at det ikke hjalp for Olav å ha sett Morten bomme akkurat den samme putten på samme måte der. Det er nok litt nervøsitet da. Det er runde 2 i et Norgesmesterskap, største turneringen du kan spille nasjonalt. Og Jørgen lærte av sine to foregående spillere og tok seg litt ekstra tida for å sette inn ifra 2,5 meter. Det blir spennende å se hvordan Olav og Morten tar det der. Det er sånn vond følelse å gå inn i en runde med og bomme to relativt korte putter. De var vel ikke mer enn 3-4 meter. 4-5 kan vi gi det. Da er vi kommet til hull 2. Det er jo et veldig klassisk Stovner-hull. Dronen flyr i den kasteretningen som jeg tror alle på kortet her vil gå, nemlig den svære heiseren. Da passerer du området vi er på nå ganske høyt, og så ønsker du å fade ned i den åpningen her til kurven. Vanlige feilen her, og den riktige feilen for så vidt, er å kaste litt for langt så at du havner på høyre siden av de trærne, men da har du en putt som er mulig å sette. Det er de korte missene tidlig som gir mest problemer på det nivået her. Før i tida så var det jo egentlig ikke så vanskelig å gå den venstre gapen. Men mye har skjedd på ikke så fryktelig mange år. Det har grodd igjen fælt. Sånn at det er ganske gung-ho å skal gå på kurv på venstre sida nå. Ja, veldig sjelden du ser folk gjøre det hvis de har en, fra medium OK og oppover backhand hyzer, så vil de aller fleste gjøre det. Men vi så jo Anniken løse dette veldig bra i den midterste gapen på runde 1. Ja. Opp igjennom gapen. Det så ut som en veldig bra drive fra Knut.
Det skal jo sies da, vi er vel på, for det første så hadde vi jo helt fantastiske dager her, som dere ser, vær og temperaturmessig, men det er jo også i midten av juni den aller frodigste delen av året, så du får ikke trærne særlig større enn det de er akkurat i disse ukene her. Og det er gøy for oss som skal se på. Kanskje ikke like gøy for, eller ikke like lett for spillerne. Har du kontroll på baggen til Jørgen Lau? Ja, det går stort sett i ABC 1, 2, 3, ikke da? Prodigy. Jo, på sånn kast som det er, så er det vel... jeg gjetter alltid at det er D2 de kaster. D2, men, ja. Ja. I hvert fall det veldig mange Prodigy-spillere bruker. Vi ser at det er et kort med lengde det her, så det blir morsomt å følge med videre utover runden på hvordan de løser de lange hullene. Lengde skal ikke være noe problem i hvert fall. Nei. Ja, det er sant, det er solid. Og så var det jo litt gøy, som vi vel nevnte i starten, at det hadde blitt litt vann mellom båtene akkurat fra 5. til 6. plass, og det kortet vi er på nå var... betydelig bedre enn resten av feltet på runde 1, så det blir gøy å følge dem nå. Melder Ace Morten, og grunnen til det er at han jo acet dette hullet på runde 1. Det gjorde han. Var ikke så veldig nære en Ace på runde 2. Passet på at vi fikk det med oss i hvert fall. Det skjer også at Morten er sponset av Tåten Kjøtt, vet du det vi fant ut det het? Jo, sant ja, Dødskjøtt. Han får bra betaling for sponsoravtalen sin på NM så langt, så dekket både på runde 1 og runde 2. Sånn, det er en borgersru på runde 1. Skal vi se om Øyvind klarer å trylle ifra skogen her da. Sånn som en lanset med vilje. Og Knut lurer på noen av kylling. Jeg tror det er harde bud på Langevåg. Ja, det er morsomt vi snakket om det på runde 1. Vi fulgte dem jo da. De har litt forskjellig spillestil, litt sånn forskjellig taktisk approach, Øyvind og Knut. Så det er gøy å se hvordan to spillere som er så gode og så jevne kan velge så forskjellig på hullet noen ganger. Solid putt av Morten, rydder opp. Driven til Knut da. Veldig god, han hadde en ganske lik putt på runde 1 som han missa, så vi får håpe han setter denne. Akkurat nok, ikke jeg må si. Det holder. Så det er bare tap-ins igjen. Vi hadde jo, det kan vi jo si, Leir, vi hadde jo, vi snakket mye om vinden på runde 1. Med medvind på hull 1 og så motvind på de neste hullene her, så ser man jo at det er betydelig mindre vind. Du spilte jo selv, er det inntrykket du satte nå, at runde 2 var betydelig roligere enn runde 1? Absolutt, og det ser man både på trærne og på flaggene, at det er... mye roligere i dag, skulle du si da, enn det var på runde 1. Færre unnskyldninger i dag, altså. Ja. Hull 3, 80 meter, også et klassisk stovnerhull. Vi passerer en mando du skal til venstre for nå. Ser ganske flatt ut, men allikevel går litt oppover og har en green som detter litt på alle kanter, så disket kan stikke litt hvis du lander med gæren vinkel, men dette skal være et greit hull for disse gutta. Da starter vi med en rock fra Knut, vil jeg tro. Ser jo meget bra ut. Litt lang. Litt lang. 10,5 meter, skal vi si. Ja. Så ser det ut som en trust fra Øyvind. Litt mer overstabil disk, men det er jo det Øyvind liker å kaste. Det er ikke bare stilettor Øyvind er god med, den trusten her har vi sett han gjøre veldig mye bra kast nå også.
Ja, da ser vi playet her da, gjerne hvis du kaster midrange og treff på ca. 10-12 meter, og så la disken bare skli mot krubb. Olav, var jeg sammen i Las Vegas, og da var han inne og plukket på gamle rocker som han kjøpte noe av dem. Det var han ganske jordete på rockene sine. Rocknerd? Rett og slett rockene. Han sto der inne sammen med Peter og klemte på gamle rocker, og det var to lykkelige skjenskutter. Ja. Det var et rett framkast fra Jørgen det. Nydelig med for sirkel og ut for birdie. Veldig god driving av ledekort her. Håper Morten følger opp. Ser sånn ut. Spar til det beste til slutt. Ja, gjør det. Nei, det var en peto. Nei, det var en sånn gikk så særlig så veldig sånn. Sa du at han kastet peto der, eller? Så ikke ut som at han kastet peto. Nei, gjorde ikke det. Kanskje han løy? Bare en sånn skryt. Det så vel ut som han gikk for den, Olav, men det var et litt blodfattig forsøk. Kanskje jeg har vært nervøs av det lille blaffet som viser seg i flagget på kurva. Ja, kanskje vi jinxet det et par uker på etterskuddet her. Ja. Snakket om at det ikke blåste her. Liten baktrekk. Jeg husker jeg snakket med Knut om på Stovner, fordi han har puttere med sånn sølv- eller gullstamp som gjør at når han løfter opp høyrehånda for å putte, så får du ofte gjenskinnet av sola i ansiktet. Så jeg bare skjønte ikke hvordan klarer det. Hvorfor han ikke bare tar aceton og tar det bort, så sa han, jeg har aldri tenkt på. Fokusert. Fint bør det Matslin der. Startet bra, Jørgen. Det er jo ikke alt for mange runder dekket på film, men det ser ikke ut som det har at han har blitt noen nervøs av det. Og vi hører barnehagen i bakgrunnen er vel så begeistret for birdie-togene som går forbi. Det var mye skriking fra barnehagen her, ja. Det er sånn som Morten og Olav kanskje har vært litt affisert av det. Litt vond puttestart for Olav her. Han hadde den på hull 1, og så liten... Ja, nå får han seg faktisk en lengre tur enn han akkurat hadde, så vi får håpe han måker i den og setter i gang. Litt tung puttestart for Olav André. Jeg får håpe at den får snudde, eller får komme seg nærmere kurva, at den slipper å tenke på det på et par hull, så den får restartet litt. Hvis man skal være veldig positiv, så har i hvert fall bommene vært samme sted, så hvis det er sånn som i skiskyting, at man kan skru på blinken, så er det et knepp opp. Ja. Så er vi der. Da er vi kommet til hull nummer 4, 90 meter, men ja, det er ikke meterne som er problemet her. Først skal du gjennom den gapen vi så. De fleste velger en forehand i høyre luka. Så skal du opp på en åskam, kan vi ikke kalle det. Du vil lande før kurven og helst skippe mot den, men du vil ikke gå for langt, for da sliter du med den bakken du ikke ser, men vi kan love deg i bakkant her. Og som Knut kan fortelle om at her... Dyp, det så vi på første runden. Sånn som et
veldig bra kast. Litt uheldig vinkel på disken, og det er som er skumle med forehandkastet her, at hvis du får en liten flare og disken riser seg opp, så ruller den fort ned. Ja, det er ganske mye høydeforskjell på alle kanter her, så du skal være presis med vinkelen du lander på. Jeg synes ikke det så ut som Knut gjorde mye feil her. Det var vel litt utro at den rullet helt ned til bånd. Øyvind står vel igjen med samme putten som han hadde litt lenge kanskje, men han hadde på første runden. De gjør jo på en måte riktig feil, og du vil på en måte treffe midt i bakken og så skippe forsiktig opp på et kurv, men sånn som begge ble litt for passiv og litt for lav. Jørgen, en kjempedive lærer av Knut og Øyvind. Ligger en liten anise på slippet der, som gjør at han flyter litt ekstra. Her hører vi politibilene på Stovner. De, det er ikke så mye av de som dere kanskje tror ved å lese i avisen, men de kommer noen ganger. Passer på oss. Jeg husker en gang, var det 2017 jeg spilte, da sto de og hadde en situasjon ved kurva på hull 5. Det var det interessant å skulle putte. Ja, par femhjulig der. Ja. Ja, det er noen sånne trenings, noen sånne polititreningsklær oppe i lia der. Ja, det kan det gå til da, ja. Mm, så de har, det er ikke alltid det er kriminalitet, selv om man hører politiet på Stovner. Jeg følte hvertfall at jeg var på besøk i storbyen. Dette er jo en sexy linje da. Synd han ikke, den kan fort ha gått langt ned for Olav. Jeg må jo si at jeg blir litt mer pirret av det kastet der enn forehandene. Det ser så lekkert ut når man treffer på den nice releasen. Jeg må si at jeg synes det er stas at det hullet her fortsatt eksisterer, for det er jo sånn som sporten har utviklet seg, og flere har funnet sporten, så er det fort gjort at sånne her hull som krysser gangstier i offentlige parker og sånne ting må strykes på mye av sikkerhetsmessige årsaker, men her virker som at de har god dialog med parkvesen og det kommunale, og ja, banen er ganske lik alle år. Mm. Og jeg har spilt den banen i mange år, jeg har ikke opplevd veldig mye problemer på dette hullet, men det er litt sånn som du sier også på Stovner, så banen har vært veldig god putt, Øyvind. Banen har vært der i så mange år, og lokalmiljøet er så vant til den, at man har liksom alle som bor på Stovner vet at det er en discgolfbane her, og det virker som man har veldig god kommunikasjon mellom klubben og lokalmiljøet. Absolutt, og det har garantert vært situasjoner, så er også hvordan du som klubb møter da kommune eller borettslag i dialog og klarer å finne fram til løsninger som gagner begge og som ikke går utover banen da. Så all respekt til Stovner. Hull 5, det er en sei variant, 263 meter, par 5. Først er du innbanes frem til du ser disse pinnene vi møter her, og da er hele venstre området av gresset OB. Skal du passere hele OB-området, så må du nok kaste 130 meter ish. Da lander du her hvor dronen er nå. Og derfra skal det kunne være mulig å få en eagle med to perfekte kast. Du har fortsatt, her har du OB på hele høyre siden og bilveien til venstre, så det er et hull som setter både de tekniske og taktiske egenskapene på prøve, og du må også ha ordentlig punch for å lykkes med eaglen og også med birdien. Forholdene skal være ganske gode i dag for en potensiell eagle, så kan du krysse fingrene for at vi får en. Men det krever en ordentlig punch å komme over her. Som hull 1 og veldig mange andre par 4-hull på banen her, så har banedesignet designet hullet, så at det går an å spille safe, og så går an å og pluss en risk-reward linje da, som Øyvind velger å gå, og går jo over OB-området, men finner et eller annet. Ja, det er interessant det du sier der. Jeg synes det er gøy også at på det hullet her så er det til og med mulig å få birdie ved å spille safe, altså relativt safe da, som
gjør det enda mer taktisk spennende, for det er ikke sånn at du gir opp en god score selv om du kaster kort på driven. Nå så vi Jørgen prøvde på akkurat det da, og det, den missen han gjorde der nå, det er noe av det verste du kan gjøre i disc golf, eller? Ja, jeg skulle til å si det, når du skal spille safe og du klarer å... Og ikke, når du ikke klarer det, den følelsen er ikke god. Ja, det er irriterende. Da tenker man at man like gjerne kunne bare most på og latt det stå til. Men vi får se hvordan han reagerer på det. Jeg tror på Jørgen. Ja, par er fortsatt mulig fra der han gikk opp. Nydelig drive fra Knut der. Ligger akkurat passet til høyre og har fri bane fram til kurv. Ja, det er den perfekte driven det der. Tidlig high five fist pump der. Nydelig drive. Ja, de har kommet for å spille kanonen her. Og så skal vi se Olav til slutt da, som vant lengdekonkurransen på den omtalte Las Vegas-turen. Da slo han rett og slett verdens aller mest lengstkastende spillere, som dere har sett på YouTube før. Og Olav lekte med dem alle sammen. Slo vel Thomas Gilbert i finalen der. Jeg tror og de satt trygt, de som satt og så på der, og der landet det en clash-disk. Ser ut som et bra kast av Jørgen der. Håper han kommer seg rundt trærne. Ja, greit innspill der. Eneste som er litt ekkelt, hvis du går OB eller ligger på høyre siden der, er at run-upet ditt, at hele tilløpet, ofte er litt sånn kinky for det skrått eller oppover og sånne ting, og så har du egentlig ikke så mye å sikte etter. Nei. Og fort gjort å kaste for høyt, men Jørgen beit av en god del distanse der. Dette ser da veldig bra ut fra Morten. Godt innover kirkel. I hvert fall en eagle look. Knut har nok lyst til å kopiere den. Han ligger bare ett kast bak Øyvind. Og vil nok øyne nok muligheten til å ta han igjen og kanskje gå forbi nå etter at Øyvind sin drive gikk i OB. Kan nesten ikke få understreket hvor gode forhold det var her. Det er sjelden man spiller runder på Stovner med så lite vind. Liten shoutout til Bogey Boys der, som vi så satt under treet. Litt gøy at Øyvind ligger akkurat her, for det her lå vel Knut på første runden. Kanskje han tok litt lærdom av hva Knut gjorde da. Det der er altså drøyt det, å gå OB lang fra der han ligger med en midrange. Ja, det er vanvittig. Nå kan han i teorien få til det Knut gjorde på hullet 8 i går, og komme i kurven uten å noen gang ha ligget god på hullet. Skikkelig misfire fra longest drive brekket der. Lavt og rett i bjørk. Kom seg god inn. Litt ekkel posisjon fra Jørgen der, som lå veldig nær den bjørka. Og fort gjort at man blir litt defensiv når man skal unngå skade. Da får Olav vist frem reklamebannerne på putten sin. Jeg er nok litt misfornøyd etter den monster-driven sin med resultatet etter tre kast. Nesten en OB-par for Mats Lien. Øyvind putter for en dobbelt OB-par, eller? Ja, det gjør han. Ja, dobbelt OB-par. Det blir jeg overrasket over om det har skjedd på det hullet her før. Olav, virker som at de tidligere puttemisene satt litt i kroppen og ville ha tannet av det nå og la seg rolig opp. Ja, jeg skjønner han egentlig. Han landet vel på 10-meter-sirkelen på en forhøyet kurv i litt vind, og med den historikken på de første hullene, så skjønner jeg egentlig at han bare legger seg opp og
ta paren sin og gå videre. Eagle der. En ting jeg må si om Morten er at han har jo kommet jo for fullt i fjor, i hvert fall på min radar. Men det som slår meg med han er at han spiller veldig uredd, uansett. Han aldri virket som at han er affisert av noe alvor, eller kamera, eller hvordan titel han spiller for, eller hva det nå er inne, om det er USDGC-spot, eller hva. Han bare, han er seg selv. Ja, om noe så virker det nesten som han bare fiste på det, at han bare spiller enda bedre. Og det er ofte det som skiller de beste fra de ikke fullt så gode. God egenskap. Ble en bogey på safe play til Jørgen der. Man ser han smiler litt oppgitt. Ikke helt fornøyd med par der, Olav André, etter 150 meters drive. Da er vi kommet til hull nummer 6. Nok et klassisk stovnerull. Her har du OB på høyre og venstre siden. Vanligste driven er vel å gå backhand hyzer mot ligge langs OB-linjen. Du vil helst ikke gå så langt over den, for hvis du da ikke kommer inn igjen, så får du deg et vanskelig innspill. Men vi så for eksempel Øyvind kaste forehand på runde 1, og det er også kanskje enda litt tryggere. Litt vanskeligere birdie, men litt tryggere par. Litt kort ifra Knut. Litt lav. Fort gjort å kaste lavt her, for du må egentlig kaste, du vil egentlig ikke kaste veldig høyt, for hvis det begynner å heise, så kommer veien veldig fort. Og det er Jeg mistenker at den OB-linjen langs høyre siden her er en del snillere enn den har vært tidligere år. Jeg vet ikke om du sitter igjen med samme feeling. Før så kastet man mer over OB-en der. Ja, nå har den flyttet litt høyere opp. OB-en var mye mer venstre i starten. Nå har den blitt bredere. Også på venstre siden føler jeg at den har blitt snillere. Ja. Før så gikk det jo sånne alléer mellom hullene her som skilte, som var OB for begge hull. Nå er det linjene som skiller fairwayene, så da har det naturligvis blitt litt bredere. Øyvind kopierer samme kast og samme disk fra runde 1, og enda bedre resultat, for da lå han vel utover sirkelen, og nå ligger han på nette 5. Så det så ikke ut som birdien var så mye vanskeligere med forehand. Så hvis man har en forehand som er lang nok til å gå til kurven her, så synes jeg nesten det er rart å ikke bruke den. Men det er ikke alle for rundt da. Over. Nei, det er lange 130, selv om det er nedover. Sånn som en meget bra linje fra Jørgen. Bare sitt. Fin drive det der. Kommer nok til å slite med det treet på putten sin. Men den er absolutt settbar. Det var litt uvanlig run fra Knut, så man var litt sånn halvveis, litt sånn lobbete, men ja, det var mye luft. Fiksa likevel en retur. Olav legger seg under kuben. Det tre var i veien, ja. Input. Heng fortsatt med i tetkampen. Vi så at Knut gikk forbi Øyvind på forrige hull.
Men det kan endre seg nå. Få litt sånne Eagle McMahon-vibber på putten til Morten iblant. Litt lik teknikk, spesielt på liksom utførelsen eller follow-throughen på hånden. Og mye albue. Mm. Og Øyvind da, for å ta solo-ledelse. Gjennom at Knut putter for bogey. Han putter altså så hardt Øyvind på den lengden der. At hvis han en gang skulle airballet i, så tror jeg... Det later vi som ikke så. Kan jeg fortsette med Øyvind der? Jeg skulle en gang likt å sette en sånn ordentlig airball for han, så tror jeg han fort er 15-20 meter forbi gulven. Ja, det er en grunn til at han putter med soft da. Ja. For den disken må dø så fort som overhovedet mulig når han treffer setting. Når han putter så hardt. Jeg tror ikke at det er lurt at den har samme putteteknikk uansett hvor ned, for da er det jo konsekvent. Absolutt. Han er jo en veldig god putter, Øyvind. Hull 7, 117 meter. Her har vi en mando i starten som man skal passere på venstresiden. Den skal ikke være noe problem. Det er derimot OB-en langs hele venstresiden. Kaster du en disk som ståler litt ut, så finner den veldig fort OB, og kaster du en disk som tørner over, så finner den veldig fort OB på høyresiden. Selv om det ser ut som at det er en veldig bred fairway, det er det overfor så vidt. Hva skal vi tippe? 40-50 meter bred, så er det likevel millimeterforskjell mellom... Kan det føles ut som millimeterforskjell mellom OB-en på høyre og venstre side på slippet ditt? Ja, som vi nevnte i runde igjen, så hadde hullet her blitt et knapp vanskeligere. T-paden er flyttet bak. Før så var det jo et relativt enkelt par trehull som de fleste kom frem til. Nå må du ha det... den ekstra lengden og linjekontrollen for å ikke bare komme fram, men også ha en birdie putt. Nesten halve feltet fikk bogey eller mer på det hullet her på runde 2. Jeg synes den endringen er utrolig kul rett og slett, og den gjør rett og slett at de spillerne her må opp i en disk-kategori, om man kan si det sånn. Det er ikke noe mid-range-kast lenger det her, nå er det en driver, fairway driver, og det gjør hullet ganske mye mer spennende. Man føler også at mandom kommer mer i spill. Bra timer. Den er mer i spill, det får vi si. Ja, punktum. Den er rett og slett utrolig. Hva skjedde egentlig der? Altså, han tokket ut i OB, han misset ikke mandom? Nei, han traff venstre pilaren, men tokket ut i OB. Ja. Og det er vel egentlig verst tenkelig resultat, for da må han jo rundt en mandon. Det er ikke noe dropp sånn da. Ganske morsom der fight mellom Knut og Øyvind, som har byttet på ledelsen 2-3 hull. Og her er nok Knut gira på å ta tilbake ledelsen etter å ha mistet han på forrige. Så må Knut og Øyvind passe, og for Morten er heit. Absolutt, den der er, ja, det nevnte jeg å si på flyoveren, det er jo også OB lang her. Det viste Knut oss. Bare bort. Lengden her skal ikke være noe problem for Olav André. Men det treet, skulle du si, den pilaren der står i veien for flere. Jeg har ikke noe tro på jinxing som fenomen, men du har ikke sett dette greiene her før du, Leif. Nå har du to ganger snakket folk rett inn i den mandoen her, som jeg aldri har sett blitt bommet før. Men må bare beklage. Nei! Den er lei, Øyvind. Da vil nok Øyvind veldig fort få en trippelbogge her. Den hadde han ikke budsjettert med. Det kan du være helt sikker på. Hadde litt mer tur med Mando-treffet sitt. Olav fikk i hvert fall flyttet seg godt frem i fairway. Så har vi en av de bedre drivene på hullet her da.
Men Jørgen har vel gått noen treningsrunder her og vet hvordan glien her kan være. Og ja, men det er fryktelig skummelt. Der ser du en spiller som ikke lar det koke i topplokket. Selv om han skjønner at han ser på en stygg score, så velger han likevel å legge seg opp. Og det er nok veldig, veldig lurt. Ja, og det er kun 35% av NM som er spilt og vet at det er masse hull igjen å rydde på ettersom. Vi så jo Knut i går få en, hva var det han fikk? En nier der, og likevel klarte å være på lead card og nærmest lede nå, så et dårlig hull er ikke nok til å ødelegge denne. I hvert fall ikke etter 4 runder. Men der ser du altså forskjell mellom Knut og Øyvind da. Knut legger seg opp og... Nei, Øyvind legger seg opp og Knut... Jeg tror ikke han har det genet i seg. Nei, det skal mye til, ja. Fortsatt litt junior inn, sier. Litt spent. Selv den putten, den her er jo faktisk... Jeg tror Olav synes den er litt feil nå. Jeg er glad han satt den, for den han misset på forhjul var litt lik. Jeg håper at de er ferdige nå. Det er en tripper på Øyvind, ja. Da ser vi at Morten er oppe på andreplass foran Øyvind og rett bak. Nei, delt førsteplass med Øyvind faktisk. Da er vi kommet til the infamous hull 8. Her rakk vi jo ikke å snakke om alle elementene på flyoveren på første runde, så vi får prøve å plukke opp litt mer nå. Her flyr du over godt område, så skal du gjennom en dobbelmando som vi flyr gjennom nå. Skulle du misset den, så går du til droppzonen. Vi er altså fortsatt over godt område. Dette er det perfekte landingsområdet på drive. Mens går du over den asfalterte veien her, den lille gangstien, så er du OB. Så nå flyr vi over OB. Neste gang du er innbanes er inni sirkelen rundt kurven her. Og på kastet du gjør over der, så handler alt om å ha passert over godt område. For da får du spille, hvis du skulle gå til OB, så får du spilt fra der disken sist var god i det området. Jeg kan tenke meg, hvis du ikke har sett på disc golf før, så skjønte du ikke så mye av det av alt det jeg sa der nå. Men vi regner med at det sitter etter 4 runder. Det er et hull med mye regler, men et veldig morsomt hull som skiller fryktelig mye. Og det er også et hull hvor mye kan skje, og hvor du kan ta mye kast, og du kan legge igjen mye kast på feltet. Det er uten tvil det vanskeligste hullet, ikke bare på runden, men også på turneringen, og snittet 1,8 over par. Og det var også her Knut fikk sin første bogey på over 50 hull i runde 1. Han har nok lyst til å rydde opp i det. Rydde på det på runden her, ja. Perfekt drive av Jørgen, som legger seg opp til en mulig birdie. Utrolig bra, ja. Jeg må si jeg er imponert over kastingen til Jørgen på fronten her. Jeg har ikke sett han spille så mye på TV i hvert fall. Og han har veldig fin lengde å kaste presist. Det har vært lite tull på runden til nå. Oi, sa han Knut. Aggressivt kast fra Knut som i runde, og det var ikke langt ifra et kjempekast der. Jeg er litt usikker på hva Knut egentlig prøver på der. Har du noen tanker om det? Jeg tror han prøver på et enshot. Jeg tror det er to ting. Enten, nei, jeg tror jeg skal romme det, men at han skal køle utenfor stien, eller bare fortsette å køle dette på høyre, i stedet for å køtte. Ja. Det er litt vanskelig å bite ut, jeg vet hvordan de skal kaste det. Vinkelen for den rolleren er, T-pen der er flyttet fra forrige turnering vi så, den vinkelen for rolleren er vel egentlig litt vanskeligere enn den var, men for airshotet, som det heter på godt norsk, så er det litt en del enklere. Det er veldig morsomt å se Øyvind kast hull jeg har kastet, for de diskene han kaster på sånn hull som det her, hadde jeg aldri i verden kommet til å kaste. Jeg kastet en understabil power driver, en Fortress, som han får til å tørne
relativt lett. Ja, det er vel hans understabile draver. Ja, det får meg til å føle meg ganske liten. Gjør sånt. Oi da, Morten. Den synes jeg ser veldig skummel ut. Ja, og det er den missen du ikke skal gjøre. Man må, for først gå for det, så må man sørge for å fly over godt område. Ja, for at den på et eller annet tidspunkt har vært over godt område, ja. Han har en lengdeteknikk, Olav, som er helt... man blir varm av å se på det. Sett som han bare snur hodet sitt, og så kaster han 140 meter. Nei! Det er så lav ut. Nå har det vært mye nei ut av munnen til Øyvind i løpet av de siste halvannen tullene. Det er litt oppoverbakke nå for Øyvind, ja. Det gjør den ikke dessverre. Han er borte i noen blader på høyresiden der, som tar bort både litt fart av disken og også en del spin av disken. Og da blir det 10-15 meter igjen. Ser meget mye bedre ifra Morten ute der. Man lukter bra. Hilse til kamera. Han var noe rett av der, ja. Showman. Han er litt showman, han, Morten. Han er det. Han hater gøy, ikke å være på kamera. Nei. Vi trenger Sondre. Dette hullet, Knut, det er du ikke spesielt glad i nå. Vi så jo hva som skjedde her i går, og nå er det i ferd med å blø ordentlig igjen. Oi, det var vel det sjuende kastet. Ja, det var det vel. Måtte telle selv. Sjuende eller femte. Tar seg tida nå, puster med magen. Fokuser på kastet og ikke på skår. Det er et morsomt element her på en bane i et NM som skal være for de beste, så er det gøy. Man ser det på andre baner rundt om i verden. Ha gjerne et hull sånn som det er. Det må være på håret, sier spotteren nonchalant. Han fikk grønn, og så fikk en rød, og så fikk en grønn. Jeg er usikker da. Ja, så jeg tror spotteren prøver å si at den er OB, men at den var god der borte, vel? Det har litt det samme aspektet eller elementene som for eksempel Nokia hull 16. Det er stroke and distance der da, som blir noe annet, men du gruer, eller det er et hull på en måte som, hvor alt kan skje da. Ja. Der er det vel bare distance og ikke stroke, men allikevel, jeg skjønner hva du mener, og det er tungt, altså du må jobbe med hodet når du først misser den første gang, og vet du skal gjøre akkurat det samme med å kaste på nytt, uten den disken du helst ville kaste med, for den ligger allerede i hodet. Så må du, det setter mye på prøve, ja. Putter du for 8 her, Knut? Blodrødt hull for hele kortet. Jeg gleder meg allerede til hva Knut skal gjøre her på runde 3. Han gruer seg nok til det allerede selv, i det han har puttet ut.
trøsten får være at vi går fra banens, et av banens aller vanskeligste hull til det som er banens letteste vel. Det kan kanskje du bekrefte, Leiv. Hull 9, 76 meter. Går riktig nok mye oppover, men her skal man spille ganske dårlig for å ikke minst få par. Det finnes flere veier, selv om det mest naturlige er å gå i den midterste gapen, så har vi sett at det også går an å kaste forehand på venstre siden. Også en turnover med midrange i den gapen du ser til venstre her. Kommer man seg i fram til åpningen, så har man en putt fra ca. 10 meter, og de fleste vil gå i den gapen i midten som man ser her. Uten tvil banens letteste snittet på 2,7, og kun 13 stykk av feltet på 144 fikk bogey eller mer. Her har vi jo T-paden på hull 13 rett bak, som vi ser. Ene kameramannen som var med å filme her gikk rett og begynte å filme driver der, for jeg trodde det var neste hull, så det var derfor ikke vi hadde den første driveren. Det er en utfeil. Plutselig sto han og filmet og tenkte at men disse spillerne skal jeg jo ikke filme nå. Ingen navn nevnt. Så det er Øyvind med sin trust igjen da. Ikke helt fornøyd, men det der som jeg nevnte er en putt fra ca. 10 meter, så den er absolutt ikke umulig birdie ennå. Så ser vi dette teipa greiene på kneet til Knut. Han har slitt mye med kneet den siste tiden, og er lappa sammen for dagen. Og gjør en kjempedrive. Litt heldig med gapen, det er vel ikke den han sikter på, men resultatet er meget. Det er greit, er det. Ledende spørsmål fra Jørgen, for ja, at det er greit. Så ser vi jo scoren, og vi kan ta den etter forrige hull, men det har jo skjedd ganske mye etter hull 8, der Øyvind og Knut holdt på å stikke av, så er det da Morten Brenna som nå leder NM med hele to kast. Ja, så fort snur de, ja. Det var selv med en bogey på forrige hull. Det er gøy på Stovner, at det er aldri over, rett og slett. Det så vi på forrige NM som ble avholdt der også. Og den der putten tror jeg nok Olav André var meget fornøyd med. Ja, den var deilig, og den trengte han. Men man ser jo Olav også da, som har slitt litt med putting på fronten henne her, så ser man jo at kastingen har reddet han. Han er jo bare et par kast unna ledelse, faktisk. Der og Knut, som i runde igjen, snur det med en gang og får birdie på hull 9. Og da er Ajour med Øyvind. Og dette var det for Front 9. Dette var rett og slett det. Vi takker igjen Knife og Stovner Frisbeeklubb, pluss alle de andre sponsorene dere ser under her, for støtten. Vi er tilbake live med Back 9 om ikke lenge. Her ser dere leaderboarden med Morten i tet. Så blir det spennende å se om han klarer å holde unna de siste 2,5 rundene. Vi håper dere blir med oss videre.